å ta den der dritten her. Jeg hadde en Red Buff, eller bare hadde en Blue Buff, i hvert fall. Blue Buff, jeg tenker. Så, ok. Sjekker vel hvordan. Ja, han har Blue Buff. Ja, det er easy kill for det. Ja, hvis jeg hadde noe oppe. Ja, det var ikke noe. Jekt. Åh! Den hitet jeg. Synd, ass. Damn. Sånn, det er litt rart, for det har vært bort fra lane veldig ofte, men fortsatt så har han ikke pushet meg inn. Ja, men... Moody faktisk er egentlig ikke så jævlig bra på dødelig game, tror jeg. Han dealer gjerne med damage, men det er litt vanskelig å hitte, men... Ja, og han gjelder skurse. Han er sterk når han liksom får opp konkende passene sine, da. Men uten så gjør han ikke. Oi, der er han da. Du kan kanskje møte meg. Skal vi gå for det? Ja, jeg kan komme. Ja. Åh. Jeg ser en mountain tryboy. Mountain på Nunu er faktisk delicious, så hvis jeg får den, så blir det delicious game for delicious people. Og da blir det en ferdig promo, som blir jævlig skyld. Skal du gå for bot da? Ok. Ja, tror jeg. Bare prøv å pushe henne. Ja, jeg er som ikke tilbake til nå. Ok. Han har bare vært anti-skyld. Men det er bra. Det er litt anti-skyld at han vil koste litt å backe nå. Hva faen er greia om bilden? Det er det beste hvis jeg ikke kan fight early. Du får meg regen av det. Etter level 7, liksom. Hvorfor har jeg flyttet en point i begge siden? Han går dit, tror jeg. Vent, han ulta meg. Han ulta meg for å deny creeps. Han er ikke ult opp. Ja. Ja, det er veldig mye som skjer i botten. Jeg har ikke lyst til å miste Rain. Ok. Du kan heller bare warden og gå en annen sted. Da tror jeg ikke du får ta den. Ja, jeg tror jeg tar den. For jeg tror ikke de kommer til å tro at jeg tar den, for de visste ikke at jeg var den nærheten. Eller de vet at den nærheten. De tenker jo ikke at jeg måtte prøve det. Så lenge at alle sammen bare tør å bruke opp tiden deres, og ikke går i samme kjør nå, så går det. Jeg er klar for å TP når som helst. Nei, bare chill det. Bare, hvis du pusher en sånn, så kan du få dem til å tro at de ikke kommer til å komme. Ja, jeg kommer til å klare. Ja, jeg ser. Det er så veldig vanskelig å skjønne seg på at Jungler tar Redbuck, nei, Dragon, hvis at begge lanesene er bare sånn skikkelig stil. For det er veldig random tidspunkt å gjøre det. Det er en veldig awkward situasjon å være Jungler og sjekke Dragon på sånne situasjoner. Fuck. Ja, det er fullt ganske kjell. Ok, da fikk jeg kjeppet han. Det høres ut som at jeg skal komme. Ja, men jeg backer forstående sitt da. Ok. Når er timeren? Når spawner en Carol? Ok, han flasher. Åh, der er han, ja. Åh, faen. Jeg er on my way. Det gjelder lova.
Nei, det går bra. Jeg hadde at han skulle prøve cheesen egentlig, det er så dårlig blød. Jeg vet ikke, han ser jo sikkert at han kontrer meg, så prøver han å spille rundt det, men... Men lilla. Jeg er ganske kjellig. Bordkasten har ingen ult, så... Jeg kommer... Kommer snus. Miriam backer. Det hadde ikke noe mening for den backen, for den har ikke T-pop. Jeg tror vi bare står i busken og kysser med oss. Der er enig. Ok, jeg overlever deg, Bare... Bare lev livet, ikke? Løp. Kom opp. Jeg tok et dobbelt at den akkurat nede at han... Nice. Akkurat den ulta, jeg. Det drittig det. Ok. Ja, men det der var nice. Får en plating. To? Tar igjen. Kanskje? Nei. Hvis jeg fått... Jeg fikk en Q der, og da ville jeg bare kunne bare splashe vekk. Ja. Hvorfor er helvete å ha den? Bare til BS. Jeg vet ikke. Det var vanlig talen ble egentlig, just. Yes. Han er topp, faktisk. Ja, eller han fikk bare meg, så det går egentlig på. Ja, det var ikke noe huge. Burde vist en snowball med dobbelt buffen, ikke, men... Ja, han hadde dobbelt buffen, ja. Eller han tror bare fikk red. Fikk en blue, da? Ja, det var dobbelt buff. Åh, fy faen! Verka, så bare... Verka så still, og så flasher masse i fra sånn predict-flasheren. Og så bare stod han bare ulta. Oh my god, hvor jævlig stygt det er. Nei, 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 jeg skal til rappe, altså. Det er veldig plengelig. Velkosten er huge. Ja, velkosten er ganske god. Jeg får høre til velkost generelt sett. Men standarden på velkost er ganske lav. Oi. Ja, det er veldig få folk som spiller velkost, som ikke velkost hvis de ikke kan spille. Jo, det er veldig mange som spiller support. Ja, support, ja, men ikke mitt. Sånn, fordi velkost... Velkost... Jeg liker egentlig ikke følelsen av å spille velkost. Sånn personlig. Ja, det er forskjellig. Så... Han er veldig awkward champion. Ja, jeg synes det. Han føles som en dårligere... ...serie, tenker jeg. Med en gimmick, kan jeg. Ja, basically. Hva synes den føles som rar ut, sånn som... Jeg kommer mot deg. Ja. Spill bad. Jeg skulle ha gått ned mot deg. I guess. Jeg så ikke, følte ikke meg på mappet hvor det var en, så da bare gikk det. Ja. Det var litt jøyks å bli ganket videre egentlig. Jeg hadde ikke ment det. Gå for et Perlkus. Ja, det er det. Jeg er sikkert oppdukt til å gå på full clear jubel. 20 grader, så vi har sagt. Ok, det der. Her beverker du deg. Velkås! Åh, huge. Åh, vakkert! Take my house to the water road. Nei, nå skal det være free drink, egentlig. Do I care no more? Åh, det er sånn mye dobbelt. Ja, det rifter der. Trade, altså, for det er bedre rifter. Med mindre at måtte jo bli kommet. Ja, men han rekker ikke det, altså. Han ulta på meg, så han er ikke på vei seg så fort. Man må også... Jeg vil gi den her til du velker oss, hvis den er nå. Bare skriv til han om jeg spør henne. Nei, det er bare en sånn. Men han blir vel ikke han, eller? Det er ikke så vanlig lenger i fucking solo-ku på EU, sånn. Nei, det er ikke det. Jeg skjønner ikke. Sånn i Korea så er det for et dritt vanlig. Folk er ikke vant til å få det, men det er ikke jeg. Og jungle trenger det, som du mener.
Ja, men grunnen til at man gjør det i Korea er bare fordi at hvis den ene midlener får blod, så må den andre også få det, eller så har du basically kekka. Det er for sånn togge, ja. Er det disse kommet opp igjen? Ja. Jeg er ikke så langt nærmere, da. Men... Ok, der er jeg fucking død, sånn da. Der... Sier jeg ha, så det er hyggelig. Det er litt kjedelig å bli campet, basically, nå. Han har fortsatt Herald. Vent, vent. Masi er ikke veldig fornøyd med Gap, men han er kult, så jeg tror faktisk du kan eventuelt kille den. Jeg tror man dreper den. Jo, jeg tror faktisk du kan kjøre den. Hvis du har ult opp da, har du ikke ult opp? Jeg har ult opp, men han kommer bare... Kjør, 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 kjør. Ikke tørne på den nå da. Å, herregud, den dømmer seg. Det er litt gross, ja. Sånn, jeg hadde ikke tapt noe, men de har ikke sett mitt camp, da. Basically. Sånn, taler hvert to ganger topp, liksom. Ja, der kommer SV på Herald, da. Tør den her bort. Du er faktisk ikke en porter uten med Herald. Ja, med Lord of Hell. Det blir ikke. Jeg tror ikke han er det. Nei, jeg tror jeg kan stoppe Herald til det. Å, hva faen blir det til den dritten da? Det er faktisk veldig verdig at de bruker Herald så dårlig. Ja. Ja, det er den dritten jeg tok for lenge siden. Nei, den greier faen ikke den. Du må clear den her, da. Jeg tror spawnen ikke på nytt igjen. Jeg vet det, men det får bare... Du kan få ta den. Jeg clear den for da. Jeg gikk fra den mens jeg skulle få meg hjelp igjen. Nei, jeg fikk dobbelt buff nå. Ja, nice. Er det nok det? Try for snart. Jeg var jævlig objektiv her, jeg mener. Så har jeg egentlig ganket noe av det. Så det er egentlig overraskende hvor bra midlene har gjort det. Botlane sliter litt da, men... Jo, men det er fordi at Velkos bare roamer der... Talon ikke snakker om fucking Talon. Ja, du dreper, ja. Hvor er det? Lemao. Fucking retard, egentlig. Jeg skjønner ikke hvorfor han tepper. Vent, Morifas er på en plass. Jeg vet ikke hvor. Jeg skjønner faktisk ikke hvor. Ok, jeg er bak deg. Det er faktisk deg. Ok. Ikke på turreten her, som gjør at de kan få litt å gå med. Det er Herald, nei, Infernal, kanskje, faktisk. Ja. Mye melkastør, da. Ja, det kan vi ikke døde. Det var det kanskje gutt dult, altså. Mulig. Så det er liksom bomalt. Ja, men det er jo ikke vanskelig. Mordek kanskje står still så jævla lenge noen kaster, spørsmålet. Så en Mordekaiser, sin Q, gjør at du står still. Ok, det er masse hjelp. Ja, men jeg har stått TF. Åh, der vel. Kødder du meg? Kødder du meg? Kødder du meg? Tog den blindet på meg, eller bare kan jeg ikke se varden av det? Ja, det er så lipt da. Lemme av. Jeg synes jeg blir kekket så. Jeg trenger at du ikke kommer ned med noe. Men bare pusher her, eksempel. Ok, sure. Jeg tror at det er bedre, altså. Ja, I guess. Så jeg tror heller at vi vil ikke ha Mordekaiser her. Enda med meg her. I guess. Mordekaiser jungler ikke, det er sykt da. Det kan bli ult en person, så kan det gå stjæl i den dragonen hans, kan jeg ikke. Det er Baron. Har du masse igjen da?
hater, når jeg ser W, så kan jeg ikke pinge. Ok, greit. Det var jævlig mye som skjedde toppen, så det her beveger ut, liksom. Nei, faen, nei. Mer eller mindre. Sånn, jeg skjønner ikke hvorfor de bruker så jævlig mye ressurser mot det, liksom. Nei, det er gøy. Du er en Garen. Du blir ikke vært så gøy med det. Nå har du dobbelt Infernal, altså, nå tror jeg faktisk du kan to venn, altså. Ja, men, det er ikke noe å si hvis jeg dreier Mordekaj, hvis de kjenner to stykker sånn her og vi får Infernal. Det vil vi få tredje Infernal også, hvis de fortsetter å spille sånn her, liksom. Er det enda Infernal? Ja, du. Og den får vi jo faktisk hvis de fucking spiller sånn her videre. Jeg tror at Tapis er det beste. Mm. Ja, det er vel det. Jeg har ikke sagt det, da. Men hvis du skal bare stå og fortsette envende mot Kassel din, så er vel... Ja, men jeg sitter jo egentlig ikke og envende Mordekaiser engang. Det er bare Mordekaiser som kommer med sånn dritt mange folk hele tiden. Så jeg går aldri, engager aldri på Mordekaiser. Det er bare at jeg blir flanket, så den bare, ok, jeg gøy. Helt det. Det er Mordekaiser, han er mid. Oh my god. Det er mest i ulta. Trengte ikke engang ulte for repen. Du er botten, ja. Jeg vet du lyr. Jeg er best noen... Ja, de botten var sikkert på... Ja, jeg bare lurte om du var mot hoppe inn, boss. Jeg vet noen, hva faen. Oi, de er på å bygge opp på. Nei, ikke så mye. Det er Kaiser mid. Han, hun er sånn ting på avle. Sånn, Mordekaiser, hvorfor bruker så masse ressurser på meg? Jeg skjønner det ikke, egentlig. Nei, det er greit. Kanskje han føler at han må det. Han kudder meg. Takk vis. Ult! Hva er det med ulta?! Han ulte du ikke? Jeg vet ikke. Nå gjør jeg. Jeg vet bare at han skal bli lov. Husk å vente et Mordekaiser ikke står i ulten! For en retard! Disgusting! Jeg er absolutt disgustet på hvor dårlig denne mappen her var. Holy shit, det var så free, egentlig. Du mister bare én turret, da. Åh, spillkosten min. Åh, sånn. Ja, men det er mappen der troll, akkis. Det var en fucking troll. Vi liker meg frem. Det er han, det er han, det er han. Ja, kom igjen, kom igjen. Plug in. Ja, sprang han, blir fintlig. Nei. Nei. Å, herregud, det var sånn. MF. Hvorfor faen skal MF bli picket opp, nei? Nice. Oi, yikes. It's bad. Vi har ikke ulte talen. Nei, jeg har ikke ulte talen her, sånn vet du det. Ja. Jeg kan spare den etter hva jeg har sett, så. Men slanger er ikke slanger. Altså, han... Ikke bli hukka. Ja. Bare stå her, du kan stå her egentlig. Bare gjør det. Ja, jeg tror det.
base rush, så jeg bør komme unna uansett, egentlig. Og han er død! Han er død! Nice. Snakker skiss. Oi! Jeg skal bare komme og flashe over sånn at du fikk den grepen for sure. Det er nice. Jeg var bare fint på kun. Men har ikke du å smite? Jeg må smite han, for jeg passer på at jeg ikke liker. Tykker sånn at det har så jævlig musikk. Vilkos kommer til å bli så jævlig hus med alt det der infernoen her. Klarer vi å ta veien nå? Ja, vi kan bestemme. Men jeg tror vi faktisk tar turret i stedet. Jeg tror turret er bedre. Ja, sure. Fordi at... Baron kan vi heller ta etterpå en gang. Sånn, jeg tror vi kan få den turret der. Ja, det har litt kanskje. Minions. Ta den back, ikke? Ja, det er ikke. Å nei, jeg hadde lyst til å tanke den, men... Vent, ulta nesten på morgenen sin? Det så sånn ut. Det hørte sånn ut. Jeg så den der strekk armen min på ulta... Jeg vet ikke om den er Kleines eller ikke. Jeg hørte den der... Jeg tror den er Kleines hvis det faktisk går og bruker den, men jeg er usikker. Jeg kan ikke garantere det, liksom. Faen, jeg blir baitet av den lanternen her. Jeg skulle gå for lantern. Og så sto de oppe på lantern, så bare returnet på ingen grunn. Jeg hater sånne lanternen der, egentlig. Men ikke kast lanterns bak meg, kast lanterns fucking foran meg. Jeg skjønner ikke. Jeg hater sånn... Kast lantern bak meg, ting. Så det er ikke noe vits for meg å gå til. Å, herregud. Tryg på det, kompis. Nei, det her er jo litt den. Å, nice. Men altså, det som vi gjør til å tape nå er at Velkos blir hittet på ingen blitzcranks. Blitzcrank hooks hele tiden også nå. Og det skjønner jeg ikke hvor mye. Han er huge, kiss, han som må fucking gjøre ting. Ja, du får en fight inntil Baron. Det er det som jeg ser om. Han kan ikke afford å bli fucking hooked, liksom. Nei, ja, ikke da. Det er han. Kiss! Drepen! Hva faen, hva er feil, eller folk? De står der og ser på en tan. Han tok noe fort, da. Ja. Hvorfor det? Tal om det bot, så vi kan eventuelt gå for Baron når det kommer. Eller Force, da. Ha det jævla benches, det er litt kajt. Ok, hun er nede der. Hun er nede der. Vi kan ta den. Vi kan ta den nå. Ja. Super, sånn. Oi, han ble ulta. Velkå så veldig, da. Han er sånn, ja. Har du hørt opp? Vær så snill, da. Jeg kan faktisk bare... Nei, det her er så jævlig gøy nå. Nei, det kan ikke også. Et MF skal prøve ult, tror jeg. Så prøve. Det er sånn. Express. Og MF. Ja. Hei, han er død. Kom igjen, let's go for det. Jeg bare legger den opp igjen. Nei, kan du legge den opp igjen? Det går ikke, hans. Du må ta den opp, da. Ja, kult opp, så er jeg ok. Åh, men du fikk gille, ok, bra. Jeg bare tar litt opp. Hei, velkommen, så gjør du spill bra. Han gjør den bøyer. Jep. Nice. Okay.
Mountain Drake. Ja, jag spelar på det. Jeg vet ikke hvor glad jeg er at vi pusher seg langt ut av det. Ikke er så mye. Åh, herlig. Jeg vet ikke hva Velkos gjør, men han fikk til å påvekte han folkene som var oppe. De gikk jævlig hardt på hvem av seg. Og ikke Velkos, eller gikk de på Velkos, og så betyr de han fikk på Velkos. Jeg vet ikke, nå er det... Hva faen kan det egentlig hjelpe meg? Åh, promos ferdig, endelig, herlig. Jeg er på last season's peak, da. Jeg hadde et jævla mobilitics-dritt min ikke skal funke, da. Ned. Men jeg må clean opp tabsene, så er det altså. Holy shit, det er alt som har sopp. Nei, ikke MOBA Fire, da! Kønt. Better mid wins, guess. Better fucking win. Mordekai, den er inta med fucking fokus som er så jævla. Better mid. Han skal roama for lenge, sier jeg liksom. Messi-en der ble jo aldri sterk heller, egentlig, også. Nope. Det var mest useless som har gjort det. Men det er fordi at han gikk fucking Blood Racer, ja. Og så går han fucking crit build. Så hvis du skal gå crit build, så må du gå Warrior. Og jeg hater at altså, folk som spiller Messi ikke skjønner, for det er så jævlig enkelt å forstå, liksom. Hvis du skal crit, så går det gjerne fucking AD for å fucking deale med på crits. Og dealer meg på Q-en på den crit også. Og hvis du skal fucking gå Blood Racer, så går du fucking Rageblade og går for Omnit. Ja. Men ikke Bork men, også. Ja, men Bork kan du gå uansett, liksom. Jeg hadde ikke gått til second, du, for dette, det er bedre med Rageblade enn Bork. Så nå kommer jeg litt til å sustaine ut bursten uansett. Så Bork er sånn, Bork er bare når du går faktisk for å deale mer damage på tanks, egentlig, i MO. Bork går det ikke for sustain på Messi. Jeg fikk pizzaen, og så skal jeg spise pizzaen først. Oi, oi, oi.